Brøkregning del 2. Algebraiske operasjoner pluss, minus, gange og dele. Vanlige algebraiske operasjoner pluss, gange, minus og dele er også definert for brøkene. Definisjon av algebraiske operasjoner, addisjon og subtraksjon for to vilkårlige brøker. La A del på B og C del på D være to vilkårlige brøker. Addisjon er da definert som A del på B pluss C del på D, som er da lik AD pluss BC dividert på BD. Subtraksjon er definert som A del på B minus C del på D er lik AD minus BC delt på BD. Kommentarer til algebraiske operasjoner, addisjon og subtraksjon for brøker. Leddet BD i nevnerne i ligning det der og det der, som er denne, altså nevner og nevner, kalles fellesnevner til AB og CD. I ligningene ovenfor, altså denne og denne, dersom nevnerne er like, altså B er lik D, kan vi slå sammen nevnerne og addere eller subtrahere tellerne på følgende måte. Hvis det er B der og B der begge plassene, så får vi altså en felles B der, og så bare legger vi sammen A pluss C. Igjen, hvis vi har felles B i nevneren, så får vi en felles B der, og vi bare trekker fra A minus C. Når vi skal addere eller subtrahere flere enn to brøker, så må vi finne fellesnevneren mellom alle brøkene. En måte å finne fellesnevneren på er å multiplisere alle nevnerne sammen. Etter at brøkene er slått sammen, bør vi sjekke om brøken kan forkortes. Har vi funnet en fellesnevner, utvider vi brøkene slik at alle brøkene har samme nevner, og dermed kan vi bruke ligning 1-100, som er denne ligningen. La oss se på dette. Altså, B der nå er fellesnevner, så vi har en B der, og B der er fortsatt fellesnevner, så vi har en B der. Så, for brøkken, legg sammen tre brøkker, så er BDF, altså BDF, fellesnevner, så utvider vi brøkken slik at alle brøkken får BDF i nevneren. Altså, vi legger sammen disse tre brøkken, og da ser vi at vi må ha fellesnevner som er BDF. Da ganger vi med David og Finn der, David og Finn der. Så ganger vi med Bjørnar og Finn og Bjørnar og Finn. Og til slutt så ganger vi med Bjørnar og David, Bjørnar og David. Da ser vi at alle tre brøkene har samme fellesnevner, nemlig BDF. Og da blir det første leddet det der, det andre leddet det der, og det tredje leddet det der.
Eksempel på addisjon og subtraksjon av to brøkker. 4 sjuedeler pluss 5 todeler. Det har ikke fellesnevner, så hvis vi ganger den med 2 oppe og nede, og ganger den med 7 oppe og nede, så ser vi at 7 ganger 2 er fellesnevner, altså 14. Og da kan vi sette 7 ganger 2 på en felles brøkstrek, og vi får 4 ganger 2, og vi får 5 ganger 7 oppe i telleren, som 8 pluss 35, 14 deler, og da blir 43, 14 deler svaret. Her akkurat samme brøkstreken, men med minus i stedet for pluss, og da gjør vi som før, vi ganger med 2 på den første, og ganger med 7 med den andre brøken, og da får vi 7 ganger 2 som fellesnevner, og når det minus der, så blir det minus der, og vi får 8 minus 35, og fellesnevneren 14, og vi får da minus 27 fjortendeler. Her har vi allerede fellesnevner 7. Så da setter vi 7 på en fellesnevner på en stor felles brøkstrek, og vi bare legger sammen 4 og 11 og får 15 sjuedeler. Her har vi samme brøkkene, men med minus i stedet for pluss, og da ser vi at 7 fortsatt en fellesnevner, så det setter vi på en felles brøkstrek, og så har vi et minustegn der, så da får vi 4 minus 11, som minus 7, delt på 7, som da minus 1. To tideler pluss tre tideler, da ser vi at 10 fellesnevner, og satt det på en felles brøkstrek. Og siden det pluss der, så blir det pluss der, og vi får 5 tideler. Men vi kan dele 5 på 5, og 10 på 5, fordi 5 en felles divisor. Og da ser vi at 5 delt på 5 1, og 10 delt på 5 2. Så 2 minus en halv, da legg merke til nå at vi kan skrive en halv som en brøk, og det altså 2 delt på 1. Så heltall, husker vi, bare en brøk. Så får vi på en felles navn her, at vi ganger den med 2 og den med 2, og så kan vi gange den her med 1 og den her med 1, og da ser vi at 2 ganger 1, altså 2, fellesnevner. Og ser vi har minus der, så blir det 4 minus 1, som 3 halve. Eksempel på pluss, addisjon og subtraksjon med tre brøkker. Da ser vi her at vi har 5 sjettedeler minus en halv pluss 4 tredeler. Vi må finne fellesnevner. Og da ser vi her nå at vi kan gange den sekseren der med 2 og 4, altså de andre tallene. Og vi ganger den toeren der med 6 og 4, altså de andre tallene. Og den fireren der med 6 og 2, altså de andre tallene i nevneren. Fordi at vi ser at 6 ganger 2 ganger 4 48 fellesnevner. Da ser vi at 2 ganger 4 8, og vi får også at 6 ganger 4 24, og 6 ganger 2 12. Og 5 ganger 8 40, 1 ganger 24 24, og 3 ganger 12 36. Nå har vi fellesnevner, og vi kan skrive 48 der, delt på 52 delt på 48, for 48 fellesnevner. Og så kan vi dividere den på 4, og dividere den på 4, og vi får da 13 tolvdeler, fordi
4 er felles divisor for 48 og 52. Altså svaret er 13 tolvdeler. Kommentar angående addisjon og subtraksjon av tre brøker. I eksempel fra forrige slide brukte vi 48 som fellesnevner, siden 6 ganger 2 ganger 4, altså vi multipliserte bare nevnerne sammen, er 48. Dersom det finnes en mindre fellesnevner, vil det være enklere å bruke denne mindre fellesnevneren. I dette tilfellet er altså også 12 en fellesnevner, siden 6, 2 og 4 alle har divisorer i 12. La oss se på dette eksempelet en gang til, det samme eksempelet som i stad. Da ganger vi bare den første med 2, altså 6 ganger 2 er 12. Så ganger vi den andre med 6, for 2 ganger 6 er også 12. Og vi ganger den siste brøken med 3, fordi at 4 ganger 3 er 12. Altså 12, 12 og 12 er fellesnevner. 12, 12 og 12 er fellesnevner. Da setter vi fellesnevneren 12 nede i nevneren, og vi får 10 minus 6 pluss 9, som er det samme som 13 tolvdeler. Altså, vi fant den minste nevneren, og det er en enklere måte å gjøre det på. Dersom vi bruker, som vi ser, så bruker vi nå altså færre steg enn i eksempelet fra forrige slide. Eksempel på addisjon og subtraksjon av tre brøkker med symboler. La oss se på 1 over 3AB minus A delt på 6B, pluss 9a delt på 9b. Da tar vi og ganger med 6 nede der og der. Så ganger vi med 3a der og der, og vi ganger med 2a der og der. Fordi vi ser at 18ab er fellesnevner. Altså, vi ser at 18ab er fellesnevner, og da ganger vi som sagt med 6 opp og nede, 3a opp og nede, og 2a opp og nede. For da ser vi at dette er 18ab, dette produktet i nevneren er 18ab, og dette produktet i nevneren er 18ab. Altså 18ab er fellesnevner. Så da setter vi det her som 18ab, 18ab og 18ab. Og da blir dette 6, dette blir 3a i andre, og dette blir 2a i andre. Så setter vi det her på en felles brøkstrek, 18ab, og da får vi 6 minus, på grunn av den, 3a i andre, pluss, på grunn av den, 2a i andre. Og da ser vi at vi har her, så har vi minus 3a i andre pluss 2a i andre. Det er lik minus a i andre. Og da får vi til slutt 6 minus a i andre, delt på 18ab. Algebraiske operasjoner, multiplikasjon og divisjon. Definisjon. Algebraiske operasjoner, la A delt på B og C delt på D være to vilkårlige brøkker. Multiplikasjon mellom disse brøkkene er da definert ved AC delt på BD. Divisjon er definert som A delt på B delt på C delt på D, som er AD delt på BC. Noen kommentarer til dette. Divisjon av to brøkker kan skrives på
alternative formene. A del på B, hovedbrøkstrek om du vil, C del på D. Eller A del på D, to prikker, C del på D. Å multiplisere en brøkk A del på B med et heltall C er egentlig multiplikasjon mellom to brøkker. C gange AB er det samme som C del på 1 gange AB. Og da får vi CA del på 1 AB. Da har vi brukt at C er det samme som C del på 1. Eksempel på multiplikasjon og divisjon av brøkka. 2 tredel gange 5 sjuedel. Da skal 2 ganger som er 5, og vi får 2 ganger 5. Og 3 ganger som er 7, og vi får 3 ganger 7. Altså 10 21-deler. 1 femtedel dividert med 4 femtendedeler. Da kan vi sette det på en hovedbrøkstrek. Og 1 femtedel delt på 4 femtendedeler. Og det vi nå kan gjøre, er å gange med 15 oppe og nede, for da stryker vi den mot den. Og så kan vi gange med 5 nede og oppe, for da stryker vi den med den. Og hva står vi igjen med da? Jo, vi står igjen med 1 gange 15, og vi står igjen med 5 gange 4, som er 5 gange 4 er 20, og 1 gange 15 er 15. Husk også på at 15 delt på 5 er lik 3, og 20 delt på 5 er lik 4. Med andre ord, 5 som vi har her, der og der, er felles divisor for 15 og 20. Så derfor så får vi her, kan vi stryke den femmeren mot den femmeren der, og vi står igjen med 3 fjerdedeler. 2 gange 4 sjuedeler, da skal toeren ganges med den fireren der, og vi får 2 ganger 4 delt på 7, som altså er 8 sjuedeler. La oss ta atter et eksempel, denne gangen med symboler. A delt på B i andre, 3B delt på 4, er lik. A gange 3B, B i andre gange 4. Det er 3AB delt på 4B i andre. Og da ser vi at vi kan stryke ene B-en og står igjen med 3A delt på 4B. Her ser vi at B er felles divisor. Så vi kan dele på B der og dele på B der. Og da ser vi at vi står igjen med dette til slutt. Husk regel. Utvidelse av brøkk. Brøkk kan skrives på formen teller delt på nevner, og hvis vi ganger da med et tall oppe og nede, eller et uttrykk oppe og nede, eller et annet uttrykk oppe og nede. Regelen er altså, det er lov å multiplisere og dividere med samme tall i en brøkk, i både teller og nevner. Huskeregelen ovenfor kan formuleres på en annen måte. Tallet 1 kan man multiplisere og dividere med som man vil, uten at det endrer på det opprinnelige uttrykket. Det er fordi at vi kan se på 7 delt på 7 som er 1, og det uttrykket der, x pluss 3 delt på x pluss 3 som er lik 1, eller det uttrykket der, a pluss 2 delt på a pluss 2. Som er like. 1 kan vi representere på mange måter, slik som vi nå har vist.